I gamle dager, når jeg var ung og pen, nu er jeg bare en av delene, så var jeg et ja-menneske. Men det kan jeg fortelle deg. Det hadde sin pris. Og jeg har spurt meg selv mange ganger, hva var greia med det der? Fordi at jeg endte jo gjerne opp i et voldsomt hardt kjør og med sykemelding før jul, en uke i hvert fall, og kanskje en sykemelding på vårparten også. Altså, det var når jeg var kjempeung, en plass i mellom 30 og 40 år. Da holdt jeg på det viset der. Og folk sa det at, hvordan skal vi få gjort det her? Så sa jeg det at, det der ikke noe problem, det tar jeg. Men jeg så jo ikke, jeg var jo ikke intelligent da heller, så jeg så jo ikke sammenhengen mellom alt jeg skulle gape over og sykemelding og hele pakka. Jeg skylder helt sikkert på noen andre. Men etter hvert så lærte jeg jo, kanskje på grunn av at denne skrotten på et eller annet vis ikke klarte å holde det samme høye tempoet som i sin ungdomsdager. Ja. Så i dag til morgenen når jeg skulle gå ut, så var før jeg skulle gå ut selvfølgelig, jeg lå enda i senga, ja da, så kom det en sang, en gammel salme, på P7, som er en kristen riksradio som jeg bruker å høre på. Og det de sang, det var «Nærmere deg, min Gud, nærmere deg». Og så tenkte jeg det at, ja, det er jo på en måte det jeg er heldig å erfare nå for tida. At Gud har jo alltid holdt seg nær til meg. Problemet er jo bare at jeg har ikke holdt meg nær til ham. Og nå har jeg et uttalt ønske om å holde meg nær til han. For det at det skjer så mye interessant i hans nærhet. Ok, i dag er det den 7. oktober. Det er altså en fredag, og det er 2022. Og i Ulla Kjells i bok Dagsskolen så står det «Si nei noen ganger». Så mine ja blir tydeligere. Ja. Så mine ja blir gitt til det viktige og vakre. Ja, nettopp. For at jeg skal få tid til det viktige og vakre, så må jeg si nei noen ganger. For ellers så blir jeg spist opp. Bare som en bitteliten kuriositet. Ulla Kjell, hun henviser i sin bok til den boka i det gamle testamentet som heter «Forkynneren», det 7. kapittel og vers 30. Og der ble jeg litt skremt i går, skjønner du. Så jeg måtte lete frem et hav av bibler, fordi at jeg fant ikke vers 30 i noen av biblene mine. Det kapittel 7 i «Forkynneren», det stoppet på vers 29. Og så tenkte jeg det at Ulla Kjell er jo opprinnelig og egentlig svensk. Så jeg klarte å finne den svenske folkebibelen fra 2015. Og der har de altså av en eller annen grunn en annen verseinndeling. Så der finnes vers 30. Og det som er vers 30 i den svenske bibelen, det er altså vers 29 i den norske. Og i den norske bibelen så står det altså i Forkynneren 7. kapittel vers 29. Se, dette er det eneste jeg har funnet. Gud gjorde mennesket rakt og rett, men de prøver på så mange slags påfunn. Og at Gud har gjort mennesket rakt og rett, det betyr i grunn ikke noe annet enn at mennesket er skapt i Guds bilde med en plan om å tilhøre Gud, være nær til Gud, nærmere deg, min Gud. Ja, for å i det hele tatt ha oversikt over hva som er Guds plan. Ok, just for fun, bare for skøy, skal vi ha det litt artig, så høres altså det svenske vers 30 sånn ut. Se, bara detta har jag funnit. Gud skapade människan rak. Men de har tenkt ut många påhitt. Og det var i grunn mitt varemerke. Jeg tenkte mye selv. Jeg ville være i bresjen, gå i bresjen. Jeg ville
på den måten pådra meg masse positiv oppmerksomhet og se hva jeg får til og bla bla bla. Men i den grad noe som helst slags visdom har festet seg i hjernen på meg, så er jeg heldigvis ferdig med det. Jeg har ikke noe jeg skal hverken vise eller bevise. Jeg ønsker å holde meg nær til Gud, i trygg visshet om at han har hele tiden hatt en plan for meg. Nå ønsker jeg å være tett på, sånn at jeg ikke går glipp av planen hans for meg. Men når det er sagt, så roter jeg det til hver eneste dag, blir utålmodig, braser frem som en bulldoser og ødelegg. Så må jeg backe off litt, eller hva det nå heter på norsk. Og så må jeg be om tilgivelse for at jeg har rotet det til, og så får jeg muligheten til å starte på den igjen. Holde munnen lukka og ørene åpne. Og det er utrolig spennende og interessant å se hvordan ting på en måte kobler seg. For det at i Fredrik Wisløff si bønnebok på den 7. dagen på kvelden, rett nok, jeg har ikke kommet dit enda, men jeg har jo en travel dag, så jeg må ta det nå. Så er bibelverset hentet fra salme 73, vers 28. For meg er det godt å holde meg nær til Gud. Jeg setter meg lit til Herren. Og så skal jeg lese den teksten til slutt. Ja, det er godt å være hos deg, Gud. Jeg ville så gjerne leve deg ganske nær. Det er bare så lett å komme på avstand. Sinn og tanke blir opptatt av denne verdens ting. Og et eller annet sniger seg inn og skiller meg fra deg. Men så snart jeg kommer på avstand, så forsvinner hjertefreden. Jeg blir rastløs og usikker, og din velsignelse stenges ute. Jeg ber deg, gode Gud, dra meg nær inn til deg. Riv ned alt som stenger og skiller. Det vil nok koste, men enda mer koste det å leve på avstand fra deg. I din nærhet kan ingenting ondt nå meg. Der er jeg trygg. Der er jeg glad. Så legger jeg meg nå tett inntil deg. I din nærhet vil jeg sove i fred. Jeg setter min lit til deg. Jeg setter min lit til Gud. Ha en velsignet fin fredag og en god helg.